et sånt dagsenter, og der er det en haug med barn som ikke har så lett hjemme. Og vi har tenkt å oppmuntre dem og fortelle dem noe om Gud. Og nå har vi rett og slett spurt Gud da. Hvordan har vi gjort det egentlig? Nei, vi har bedt og tenkt. Og ja, bedt om at vi skulle få tanker og bilder inn i hodet. Yes, du er den jeg lever for. Yes, du er den som deg. Kultur da? Latvisk kultur selvfølgelig! Latvisk kultur? Jeg vet ikke om vi har noe kjøleskap her. Det har det! Vi ser om vi finner noe latvisk kultur da. Det var frysa ned, Chris, og den er tom. Klart, la oss se litt. Her! Her var det ingenting! Det ser ut som de ikke har det. Hva er det du var på leit etter, Øystein? Kulturmjølk! Kulturmjølk? Det er sånn der kultursak.